Jeg heter Vegard Sleipnes, og jeg driver Subsonic Society. Subsonic Society er et musikkstudiokompleks bestående av fire studio og et vinylgraveringsstudio I Oslo sentrum. Hovedkontrollrommet bygd etter standarder fra Abbey Road Cutting Room og Norske Operan. Rommet har jeg tegnet og konstruert sammen med akustiker Bill Lord, Olav Sundøy og Andreas Isaksen. Mainmixeren I studio Neotech Elite, samme pult som blant annet Steve Albini og Elton John jobber på. Vi har hotrodet våre som innebygd SSL-bøsskompressor, noen Tore CM-preamper og Lundahl-trafo I masteren for å få finspisa karakteren og varmen I lyden. Hjertet I studio her bygd båndmaskinen vår. Det en Studer A800 fra 80-tallet. Det 350 kilo med sveitsisk presisjon på sitt beste. Vi ser jo nå at stort sett alle band og artister som innom I studio her ønsker at produksjonen deres skal kjøres via studeren enten I opptak eller I mix. Innspillingsrommet vårt 60 kvadratmeter. I tillegg så har vi egen vokalbu bort på sørøstveggen. Veggene I innspillingsrommet bygd opp etter BBC-standard. Det gjør jo at vi kan forandre på akustikken I rommet etter behov. I spillingsrommet så arrangerer vi også en del konserter og events med publikum. Der gjør vi lydopptak og videoopptak I full HD. Etter hvert så vil vi også kan tilby livestreaming på nett. Vi har begynt å bli ganske mange som jobber I Subsonic Society. I dag så består stabben av Jørgen Granholdt Henriksen, Tommy Åkerholt, Kai Kristoffersen, Nils Egil Langeland, Henrik Seip, Ørjan Fjell, Viktor Jæger, meg selv, og sist men ikke minst, mann, legenden og professoren, Thor Harald Degerstrøm. Thor jobber med noe så sjelden som vinylgravering. Maskinen hans, en Scully LS-76, Denne regnet for å være hot shit innenfor vinylgravering. Og tidligere har band som Bon Jovi, Gloria Estefan og Bee Gees kuttet sine vinylplater på akkurat denne maskinen. Nå kan Subsonic Society tilby plateselskap og artister for første gang på mange år muligheten til å få mastret og gravert sine vinylplater her I Norge. Akkurat nå så setter stabben I Subsonic Society og lager en gjennomføringsplan på den første direkte graveringen til vinyl som har vært gjort I Norge siden 1950-tallet. Vi håper dere vil følge med oss videre.